Vi har akkurat kommet ned fra kostymelagret og funnet masse 80-tallsklær. Og så har vi sminket PR for at de skal ha et stunt. Og vi sminket dem som for eksempel avatarer og pandabjørner, og det er veldig gøy. Vi har skaffet alle kostymene som vi har mulighet til. Skrevet tekst til nettsiden. Vi har laget bidrag til utstillingen som er oppe. Og vi har skaffet alle grunnkostymene, og nå driver vi og sorterer kostymer. Og så skal vi fordele kostymejenter til aktør. Er det en som kan ta opp seg det ansvaret? Det er en sånn militærfarget sånn kaps, hvis ikke du finner blant annet. Ja. Og Ebenezer-snatt. Ja, og Ebenezer-snatt. Og hva er det med tante Nina? Hva skal hun ha på seg? Jeg er tante Nina. Og jeg skal ha på. Jeg fant til den ene sketsjen hvor jeg var, eller den auditionen hvor jeg var tante Nina. Da hadde jeg et sånt gult og oransje forkle som jeg fant opp på rommet. Og Maggie Thatcher. Maggie Thatcher. Nå har vi fått manus, så da skal vi pirke på alle småting som det går an å pirke på. Og få kostymene helt ordentlig, sånn at det ikke mangler noen ting. Og så må vi sortere alt og bære det ned, så det er klart bak scenen. Og vi skal ha gjennomkjøring snart. 10 minutter, så det er litt dårlig tid. Ok, ha det bra.